I eksperimentet hvor vi skjøt et prosjektil opp i en trekloss, først midt på trekloppen og så litt til siden for midten på trekloppen, så fant vi ut at bevegelsesmengden for prosjektilet var den samme i begge tilfeller, og at kloss med prosjektil, når prosjektilet hadde kommet inn i klossen, var det samme i begge tilfeller. Men det som var uavklart, det var om bevegelsesmengden var den samme før og etter støtet. Så det er en ting vi må utforske nærmere. Og for å få en litt enklere situasjon å se på, så velger vi oss en horisontal støt. Og vi har en vogn her med farten V1 som støter mot en vogn V2 som da står i ro. Og når vognene støter sammen, så vil kreftene som virker mellom vognene være et kraft-motkraftpar, så de vil være like store. Vogn 2 den virker på vogn 1 med en kraft V1 som jeg har tegnet i rødt her, og da vil vogn 1 virke på vogn 2 med en kraft som jeg har kalt F2 her, som er motsatt rettet og like stor som F1. Og ja, så de vil altså være like store og motsatt rettet, og det får vi fra Newtons tredje lov. Og siden de også varer like lenge, det er jo sånn at vogn 1 den virker jo på vogn 2 like lenge som vogn 2 virker på vogn 1. Så tiden dette støtet varer er, og som den impulsen da blir, vil vare, det er det samme for begge vognene. Så derfor får vi at F2T det vil være lik minus F1T. Og minus F, at Fn har fått en minustegn, det er fordi den da virker mot venstre, så vi har valgt positiv retning mot høyre. Og hvis vi da bruker impulsloven, så får vi det at F1T, det skal da være endring i bevegelsesmengde for vogn 1. Og hvis vi sier da at U1, det er sluttfarten til vogn 1, så skal M1 U1, altså bevegelsesmengden etter støtet, minus M1 V1, altså bevegelsesmengden før støtet, det skal være lik da impulsen som den da utsettes for. Og samme resonemang gjelder for vogn 2. Hvis vi nå setter høyresiden her inn på denne siden her oppe, setter den høyresiden der inn her oppe, så får vi denne linjen. Og hvis vi rydder opp den, ordner opp i den, så får vi dette. Da jeg da har gjort, her ser du at M2 U2 er på venstre side fra før, og M1 U1 det har et negativt fortegn. Hvis vi flytter over på den siden, så får det et positivt fortegn. Og tilsvarende blir det for dette leddet når vi flytter det over på andre siden. Da har vi dette. Og det denne formelen forteller oss, er at den samlede bevegelsesmengden før støtet er lik den samlede bevegelsesmengden etter støtet. Så det kan vi jo se her at M1 U1 det er bevegelsesmengden til den vogna, og M2 U2 det er bevegelsesmengden til denne vogna. Så hvis vi ser på de to vognene som et system, så ser vi her ut fra utledningen vår at systemet har bevart bevegelsesmengden sin. Altså er den samlede bevegelsesmengden etter lik den samlede bevegelsesmengden før. Og vi legger også merke til det at det er jo en forutsetning her da, at det ikke er noen andre ytre krefter som virker. Fordi her er det bare de kreftene som virker på her, de virker mellom ulike deler av systemet. Og da har vi fått en ny bevaringslov, og den er så veldig sentral og veldig viktig, nemlig bevaringslov for bevegelsesmengde. Den sier at når summen av de ytre kreftene på et system er null, altså det er ingen ytre krefter som virker på de to vognene våre, så er den samlede bevegelsesmengden bevart. Og det har vi da uttrykt her igjen. Og nå er det jo sånn at egentlig så skal det være vektorstørrelse her og vektorpiler, da gjelder den også, den loven. Men i fysikk 2 så har vi bare rettlinjede bevegelser, eller vi får at alle fartene her vil ha bevegelses langs samme rett linje, men de kan jo da ha motsatt retning. Og det uttrykker vi da ved å sette, vi velger positiv retning, og så lar vi de gjenstandene som har fart mot den retningen, de setter vi da som negative hastigheter. Og hvis vi gjør det, så blir regningen vår riktig.
Nå skal du få prøve deg med noen eksempler hvor du tester da denne nye loven.